Fant dere den? Ikke ennå. Men vi gir ikke opp. Men gjestene er her. Vi er nødt til å starte moteshowet. Det skal vi. Miku, Chiku, mens vi fortsetter å lete, kan dere sette i gang showet? Å, ja! Showtime! Vent! Hver hår! Perfekt! Nå starter det! Nå starter det! Mine damer og herrer, velkommen til Jalpers motorshow! Først ut til de moteriktige munngående i familien. Miku og Chiku! Kjolen til Priya er ikke nede ved elva, og den har ikke falt på bakken. Så den må være et sted i butikken. Vi må finne den, Mira. Priya stoler på oss. Se på designet hennes. Det er så nydelig. Hei! Det rosa lyset gjorde det hvite arket rosa. Akkurat som det rosa vannet gjorde de hvite jakkene til Miku og Chiku rosa. Kanskje kjolen er her? Mina, følg meg! Jeg er rett bak deg! Priya, vi har nyheter! Mira, fortell henne hvor kjolen er. Fortell meg hvor kjolen er! Men først må vi tenke oss om. Dobien sa hun vasket hele bilten med klær sammen. Så hva om den hvite kjolen til Priya ble vasket sammen med de rosa klærne? Da ble den vasket i det rosa vannet. Og på samme måte som jakkene til Miku og Chiku ble rosa, ville Priyas kjole også blitt rosa. Og gjorde den det, er den ikke på det hvite stativet. Da er den på det rosa! Her er den! Priya, kjolen du lagde er fantastisk. Takk for at dere fant den, Mira og Mina. Dere er bare best. Abonner for å finne flere videoer. Og følg med på Disney Junior for å se favorittseriene dine.